Mann i 20-årene fraktet til Ullevål sykehus med alvorlige skader etter en trafikkulykke i Skien i ettermiddag. Seks andre ble sendt til sykehus for sjekk. Tre biler var involvert i ulykken som skjedde igjen i nærheten av en parkeringsplass til et turområde i utkanten av byen. Politiet tror ulykken skjedde under en forbikjøring. Vi har hatt en alvorlig front-mot-front-ulykke med tre involverte biler. En person framstår som alvorlig skadd. Han er flyttet til Ullevål. Og seks andre personer er kjørt til sykehuset for sjekk. Vet du hva som er årsaken til ulykka? Sånn det framstår nå, så er det mest sannsynligvis en forbindelse med en forbikjøring. Vil det bli noe videre etterforskning på stedet her av noen teknikere? Ja, vi venter nå mulige teknikere, og så kommer ulykkesgruppa.